i leilighet. Her er aldri fred og ro, som du kanskje vet. Vi er ni med stort og smått, her er stua full. Det er liv hos oss fra klokka 6 til klokka 0. Vi har tre rom og kjøkken og bad. Her står senger i rekker og rad. Her er kroken til klær og en stol til oss hver. Her er plass nok til alle som er. Vi er Trine og Truls og så Per og Kristine som spiller på klaver. Her er Lise og mor og en bror fra i fjor og så far og så Elinor. Mange synes synd på far, men han bare ler. Han er glad for oss han har og vil helst ha fler. Derfor har vi fått oss hund og en liten katt og en pen kanari full som synger. Og han hilser på hver og på mamma især. Og så teller han hvor mange vi er. Her er jeg, pappa. Der er Trine og Truls og der er Per og Kristine som spiller på klaver. Der er Lise og mor og hans mor fra i fjor. Og se, der har vi Elinor. Mor, pappa! Alle sammen hjelper til, det er klart vi må. Vi vasker opp å ha som en diger flokk, men det er et strev å steke pannekaker nok. Og når alle har satt seg til bord, det er en pannekake, mamma, er det vanskelig å komme til ord. Hva er pannekake til da? Alle prater og ler og forsyner seg mer, og til slutt er det slett ikke fler. Er det ikke fler? Og se Per som er stor, spist og lang, spiste 14 pannekaker på en gang. Mange stekte du, spør bror. 84 svarte mor. Og det var mange, sa Elinor. Så mange! Elinor er glad i jazz, spiller klarinett. Trine spiller kontrabass, det er ikke lett. Per har trommer, Truls fagott, jeg er best i sang. Og det låter ganske flott når alle går i gang. Ja, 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 ho, ho, ho. If you know. Unnskyld deg meg som bor nedenunder. Dere kunne ikke være så snill og spille litt mer dempet. Jeg får ikke sove. Jo da, det skal vi gjøre, herr Fredriksen. I love you, you love me, you love me, I love you. Ja, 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 cha, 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 choo, choo.